Nikolaj Astrup sitt Marsmorgen jo regnet som et av de viktigste kunstverkene I kunstnerskapet. Men hvorfor det så viktig? Jo, Marsmorgen det viser jo da et, en del av landskapet I Jølster. En ser Jølstravatnet I mellomrunden her med fjellet I bakgrunnen. Og så har du da den karakteristiske trefiguren I forgrunnen, Seljekallen, som strekker armene sine opp mot himmelen. Og her det naturen som våkner etter den lange vinterdvalen, og Seljekallen, han strekker armene sine mens greinene begynner å spire med små blad og pusekatter. Og I bakgrunnen så kan en også se den kvilende isdronninga som Seljekallen strekker seg etter. Og bildet jo sånn et eksempel på det her eventyrlige landskapet som Astrup, som veldig sentralt I Astrup sitt kunstnerskap. Men verket det også utrolig interessant I forhold til de tekniske sidene her. Astrup har nemlig, vi kan først begynne å snakke litt om tre, fordi tre egentlig et eksempel på det som vi kan kalle for land art I Astrup sitt kunstnerskap. Treet det sto voks ved Myklebust I Jølstein, og Astrup plukket seg ut nettopp det treet her, fordi det sto I sammenheng til landskapet I bakgrunnen. Og I årekke så formet han treet for at det skulle ligne på en figur, en trollskapning som strekte armene sine opp mot himmelen. Og teknikken han brukte for å skulpturere det treet her, det kalles for styving. Og det var noe bøndene I Jølster hadde gjort I mange år før Astrup. For de nyutsprottende greinene, de inneholder nemlig mye næring som kunne være viktig føde for dyra på tampen av vinterlagret. Så det sto mange sånne seljekaller langs Jølstravatnet, men de hadde mer en tilfeldig karakter av å være trollske figurer. Astrup ville lage et tre som hadde den formen her. Og faktisk, helt inntil I år, så har Astrup sin seljekall stått ved Jølstravatnet og strekt armene sine mot isdronninga I bakgrunnen. Så det treet har stått der I nesten 100 år etter at Astrup var ferdig med å forme det. Dessverre, I august I år, så hadde Seljekallen sine siste dager, det hadde rett og slett råttnet og han velta, så den ikke lenger. Så det et eksempel på at Astrup faktisk var ute I landskapet og skulpturerte naturen og landskapet som han brukte som motiv I kunsten sin. En annen side ved det verket her at det en kombinasjon av maleri og tresnitt. Mange kjenner sikkert til det kjente tresnittet Vårnatt og Seljekall, som har mye av den samme komposisjonen med treet I forgrunnen og Jølstravatnet og landskapet I bakgrunnen. Og motivet hadde sitt utgangspunkt I Astrup sin grafiske kunst, men så skriver han at kanskje motivet vil gjøre seg bedre I maleri. Så han overfører da motivet fra grafikken til maleriet. Og storparten av maleriet her malt for hand med pensel, men Astrup brukte da trykkeplater der han hadde skjært inn motivet av Seljekallen for å få på plass den figuren. Så da farget han inn trykkeplater, trykte det direkte på lerretet, slik at han fikk avtrykk av Seljekallen. Videre så fortsette han å male med pensel, så alle de her små pusekattene og laua som yst på greinene, det førte han til med pensel til slutt. Så verket her, det som sagt et viktig verk I Astrup sin produksjon, og det et av de mest populære motiver I produksjonen hans. Det har vært reprodusert utallige ganger, og det en selvfølge når man skal lage en Astrup-utstilling. Men det altså interessant av ulike grunner, både I forhold til den eventyrlige naturen som kommer til livet I kunsten hans, men også på grunn av de tekniske aspekter med alle de her blandingsformene, skulpturering av landskapet, men også kombinasjon av maleri og grafikk.